Leksjon 1. Natur og dyreliv. Se på den staselige blåhegren. Den er praktfull. Ja, de er så grasiøse fugler, spesielt når de fisker i mylendte kulper. Jeg synes det er fascinerende hvordan de jakter på mat. Ja, de er tålmodige jegere som venter på det perfekte øyeblikket til å slå til. Visste du at disse fuglene spiller en viktig rolle i økosystemet? Absolutt. De bidrar til å kontrollere fiskebestandene, opprettholde balansen. Og det de spiser blir fordøyd for å gi næring til plantene her rundt. Riktig. Alt henger sammen i naturen. Jeg elsker hvordan hver skapning har sin rolle. Ja. Selv de minste insektene bidrar til miljøets helse. Når vi snakker om insekter, la jeg merke til noen sommerfugler som flagret i nærheten. De er vakre. De hjelper også med å pollinere blomster. Naturen fungerer virkelig i harmoni. Det gjør det. Hver art er avhengig av andre for å overleve. Har du en favorittfugl foruten blåhegren? Jeg elsker den fargerike isfuglen. De livlige fargene deres er fantastiske. Isfugler er herlige. Jeg liker å se dem dykke etter fisk. Ja. De er utrolig dyktige til å fange byttet sitt. Jeg lurer på hvor mange forskjellige fuglearter som bor i dette reservatet. Det finnes sannsynligvis dusinvis. Hver og en bidrar til mangfoldet av liv her. Det får meg til å sette enda mer pris på naturen. Ja, det er sant. Å tilbringe tid utendørs hjelper oss å få kontakt med miljøet. Bør vi fortsette å utforske for å se hvilke andre ville dyr vi kan finne? Absolutt. Jeg gleder meg til å oppdage flere skjulte skatter i naturen. La oss gå stille, vi vil ikke skremme fuglene. God idé. Tålmodighet er nøkkelen når man observerer dyreliv. Jeg gleder meg til hva vi får se videre. Leksjon 2. Finne stresslindring. Jeg kunne absolutt trengt litt stresslindring i livet mitt. Jeg forstår. Hvilke metoder har du vurdert for avslapping? Jeg har hørt at eteriske oljer kan være ganske beroligende. Det er de. Aromaterapi er en fantastisk måte å slappe av på. Hvor kan jeg kjøpe dem? Du kan finne eteriske oljer i helsekostbutikker eller på nett. Det høres enkelt ut. Har du noen favorittdufter? Jeg elsker lavendel, den er utrolig beroligende. Jeg har hørt at lavendel også hjelper med søvn. Ja. Det skaper et fredelig miljø for avslapping. Hva med andre metoder for stresslindring? Har du noen gang prøvd meditasjon? Det kan være veldig effektivt. Jeg har tenkt på det, men aldri helt bestemt meg. Det er verdt å prøve. Selv noen få minutter om dagen kan hjelpe. Jeg skal se på meditasjonsapper. De kan kanskje veilede meg. Det er en flott idé. Mange apper tilbyr fantastiske gødede økter.
Hva med fysisk aktivitet? Synes du det er nyttig? Absolutt. Trening er en fantastisk måte å redusere stress på. Hva liker du å gjøre? Jeg elsker yoga. Det kombinerer bevegelse med mindfulness. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve yoga. Er det vanskelig? Ikke i det hele tatt. Det finnes klasser for alle ferdighetsnivåer. Jeg kan bli med på et nybegynnerkurs. Det ville være en flott start. Du kan utvikle deg i ditt eget tempo. Jeg setter pris på alle disse forslagene. Bare hyggelig. Husk å prioritere egenomsorg. Jeg kommer definitivt til å sette av tid til avslapping i timeplanen min. Det er ånden. Du fortjener å føle deg på ditt beste. Takk for oppmuntringen. Jeg gleder meg til å utforske disse alternativene. Leksjon 3. Effektiv kommunikasjon på arbeidsplassen. Når man kommuniserer med kolleger, er det viktig å være tydelig. Jeg er enig. Vi må tilpasse kommunikasjonsstilen vår til publikummet vårt. Nettopp. Ulike mennesker reagerer bedre på ulike tilnærminger. Ja. Noen foretrekker direkte informasjon, mens andre setter pris på mer detaljert forklaring. Hvordan pleier du å gripe det an? Jeg prøver å kartlegge preferansene deres først. Det hjelper meg å skreddersy budskapet mitt. Det er smart. Har du noen gang møtt utfordringer med kommunikasjonen? Ja visst. Misforståelser kan forekomme, spesielt i e-poster. Jeg vet hva du mener. Tonen kan lett misforstås. Nettopp. Jeg legger ofte til en vennlig hilsen for å sette en positiv tone. Det er en flott strategi. Hva med under møter? Jeg oppfordrer alltid til åpne diskusjoner. Det fremmer samarbeid. Det liker jeg. Alle burde føle seg komfortable med å dele tankene sine. Ja. Det kan føre til innovative ideer og løsninger. Har du noen gang måttet håndtere en vanskelig samtale? Det har jeg. Det er viktig å forholde seg rolig og lytte aktivt. Å lytte er nøkkelen. Det viser respekt og bidrar til å løse konflikter. Absolutt. Noen ganger vil folk bare føle seg hørt. Hva gjør du hvis noen blir defensiv? Jeg er tålmodig og prøver å fokusere på å finne felles grunnlag. Det er klokt. Å fokusere på løsninger kan endre samtalen. Ja. Det omdirigerer energien mot samarbeid i stedet for konflikt. Jeg setter pris på dine innsikter om dette emnet. Takk. Effektiv kommunikasjon er viktig på enhver arbeidsplass. La oss huske disse strategiene under møtet vårt i dag. Leksjon 4. Samfunn og rettferdighet. Har du lagt merke til hvor populært paramilitær mote har blitt i det siste? Ja, det er ganske slående. Det ser ut til å gjenspeile en viss tøffhet i stilen.
Ja, det er sant. Det reiser imidlertid spørsmål om hvilket budskap det sender. Det gjør det. Mote kan noen ganger speile samfunnsproblemer, inkludert konflikt. Når vi snakker om konflikt, leste jeg at rettsvesenet har brukt større hensynsløshet mot enhver handel forbundet med vold. Det er et interessant poeng. Det viser hvordan loven tilpasser seg samfunnsutfordringer. Ja, men løser denne tilnærmingen virkelig problemene? Det kan diskuteres. Noen hevder at harde tiltak kan føre til mer bitterhet. Jeg kan se det perspektivet. Folk kan føle seg marginalisert av streng håndheving. Nettopp. Det er viktig å balansere rettferdighet med medfølelse. En rettferdig tilnærming kan føre til bedre samfunnsresultater. Ja. Rehabilitering heller enn straff kan fremme endring. Jeg lurer på hvordan disse trendene påvirker den offentlige oppfatningen av autoritet. De kan skape enten tillit eller mistillit, avhengig av hvordan folk føler seg behandlet. Tillit er avgjørende for et sunt forhold mellom innbyggere og rettsvesenet. Absolutt. Uten tillit blir samarbeid utfordrende. Så, hvordan kan vi oppmuntre til en mer positiv dialog om disse problemstillingene? Åpne diskusjoner og samfunnsengasjement kan bygge bro over gapet. Fellesskapsprogrammer kan bidra til å løse underliggende problemer. Ja. Å styrke folk gjennom utdanning og ressurser er avgjørende. Det virker som et komplekst problem uten enkle løsninger. Ja, det er sant. Men å erkjenne kompleksiteten er det første skrittet mot fremgang. Jeg setter pris på samtalen vår. Den gir klarhet i vanskelige temaer. Jeg føler det samme. Slike diskusjoner kan inspirere til gjennomtenkt handling. La oss fortsette å utforske disse problemstillingene sammen. Leksjon 5. Bevisste valg. Jeg synes det er så lett for meg å tankeløst åpne appene mine på sosiale medier. Jeg forstår. Det kan bli en vane å sjekke dem uten å tenke seg om. Nettopp. Jeg lurer ofte på om det finnes en bedre måte å bruke tiden min på. Har du vurdert å sette opp bestemte tidspunkter for å sjekke appene dine? Det er en god idé. Det kan hjelpe meg å være mer bevisst. Ja. Ved å planlegge kan du nyte tiden din på nettet uten å overdrive. Jeg kunne også prøve å finne alternative aktiviteter for å fylle den tiden. Absolutt. Å lese en bok eller gå en tur kan være forfriskende. Jeg elsket å lese før, men jeg har falt ut av den vanen. Det er aldri for sent å starte på nytt. Du kan kanskje gjenoppdage lidenskapen din. Jeg kan kanskje begynne med kortere bøker eller artikler for å komme meg litt mer inn i det. Det høres ut som en perfekt plan. Korte leseopplevelser kan være veldig tilfredsstillende. Hva med deg? Hvordan styrer du skjermtiden din? Jeg setter daglige grenser for appene mine for å holde meg fokusert. Det er smart. Synes du det er effektivt? Ja. Det oppmuntrer meg til å delta i andre aktiviteter.
Jeg kunne trengt mer balanse i livet mitt. Det kan vi alle. Å finne den balansen er nøkkelen til velvære. Jeg liker tanken på å være mer bevisst på valgene mine. Mindfulness kan føre til mer givende opplevelser. Kanskje jeg kunne starte en dagbok for å holde oversikt over aktivitetene mine. Det er en fantastisk idé. Det vil hjelpe deg å reflektere over hvordan du bruker tiden din. Jeg skal prøve det. Takk for oppmuntringen. Bare hyggelig. Jeg gleder meg til å høre om fremgangen din. Her er for bevisste valg og flere givende dager fremover. Leksjon 6. Kulinariske eventyr. Jeg har prøvd tradisjonell mat fra mange kulturer. Det hørtes ut som et flott eventyr. Hvilken matrett likte du best? Jeg vil si at den marokkanske maten var uforglemmelig. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve marokkansk tagine. Hvordan var det? Den var rik og smakfull, med en perfekt blanding av krydder. Det hørtes herlig ut. Spiste du det med couscous? Ja. Couscousen var luftig og passet nydelig til lapskaisen. Jeg kan nesten smake det. Hvilke andre tradisjonelle retter har du prøvd? Jeg likte også autentisk italiensk pasta i en liten landsby. Ingenting slår hjemmelaget pasta. Var den så god som de sier? Det var utrolig. Sausen var så frisk og livlig. Det må jeg legge til på min kulinariske ønskeliste. Det burde du. Hva med deg? Har du prøvd noen tradisjonelle matretter i det siste? Jeg prøvde nylig litt thailandsk gatemat. Det var et smaksutbrudd. Jeg elsker thaimat. Har du prøvd noen krydrede retter? Ja, jeg hadde en krydret grønn karri som fikk smaksløkene mine til å danse. Det høres fantastisk ut. Jeg liker balansen mellom varme og sødme i thailandsk mat. Nettopp. Det er en kulinarisk opplevelse uten like. Har du noen gang prøvd å lage tradisjonelle retter hjemme? Jeg prøvde å lage sushi en gang, men det var et rotete avlegg. Sushi kan være litt vanskelig. Hvordan ble det? La oss bare si at det så mer ut som en dekonstruert rull. Det er hysterisk morsomt. Du hadde det i det minste gøy da du lagde det. Matlaging bør alltid være et eventyr, selv om det blir litt rotete. Jeg er enig. Prosessen er like viktig som resultatet. I tillegg gir oss flotte historier å dele. Når vi snakker om historier, burde vi prøve å lage en tradisjonell rett sammen. Det høres ut som en fantastisk idé. Hvilket kjøkken bør vi velge? Hva med gresk? Jeg har alltid hatt lyst til å lage moussaka. Perfekt valg. Jeg gleder meg til å dykke ned i det kulinariske eventyret. La oss planlegge det snart. Jeg gleder meg til å se hvordan det blir. Leksjon 7. Verdsett familieøyeblikk. Jeg prøver å tilbringe tid med bestefaren min så mye som mulig.
Det er fantastisk. Besteforeldre har ofte så mange historier å dele. Ja. Jeg går noen ganger turer med ham i parken. Det høres deilig ut. Å gå sammen og skape et fint bånd. Det gjør det. Jeg hjelper ham å gå når han har problemer. Det er veldig snilt av deg. Det viser hvor mye du bryr deg. Jeg liker å høre historiene hans mens vi går tur. Besteforeldre har et unikt perspektiv på livet, ikke sant? Absolutt. Opplevelsene hans er fascinerende, ofte humoristiske. Jeg kan tenke meg det. Humor er en fin måte å knytte bånd på tvers av generasjoner. Han har alltid en morsom historie fra ungdomstiden. Disse historiene kan også lære oss verdifulle ting. Ja. Jeg lærer så mye av erfaringene hans. Det er viktig å sette pris på de øyeblikkene sammen. Jeg er enig. Jeg skulle ønske jeg kunne tilbringe enda mer tid med ham. Kanskje dere kan planlegge spesielle utflukter sammen? Det er en flott idé. Kanskje en piknik eller et besøk på et museum. Ja. Nye opplevelser kan skape varige minner. Det vil jeg definitivt foreslå for ham. Jeg er sikker på at han ville satt pris på omtanken. Det er godt å vite at jeg kan være der for ham. Absolutt. Familiestøtte er uvurderlig i alle aldre. Jeg håper å fortsette å skape minner med ham i årene som kommer. Det er et vakkert mål. Nyt hvert øyeblikk. Takk. Jeg skal huske å prioritere familietid. Leksjon 8. Effektiv prosjektledelse. Å bruke dette prosjektstyringsverktøyet har hjulpet enormt. Absolutt. Det har gjort det enklere å delegere oppgaver og spore fremdrift. Jeg setter pris på hvor organisert alt føles nå. Ja. Det gjør at alle kan se sitt ansvar tydelig. Har du lagt merke til hvor mye mer effektive møtene våre har blitt? Ja, det er sant. Vi bruker mindre tid på å diskutere hvem som gjør hva. Det er et godt poeng. Vi kan heller fokusere på å løse problemer. Nettopp. Det fremmer en mer produktiv atmosfære. Jeg liker også måten vi kan sette tidsfrister og påminnelse på. Ja. Det holder alle ansvarlige og på rett spor. Hvilke funksjoner synes du er mest nyttige? Jeg elsker samarbeidsverktøyene. De gjør det enkelt å dele tilbakemeldinger. Kommentarfeltene er en livredder. Det er de virkelig. Det reduserer behovet for endeløse e-posttråder. Jeg husker da vi pleide å være utelukkende avhengige av e-post. Det var kaotisk. Nå er alt på et sted. Jeg føler meg mindre stresset når jeg vet at jeg kan sjekke fremgangen når som helst. Det er en stor fordel. Det gir en klar oversikt over prosjektet. Tror du laget vårt er mer motivert nå? Definitivt. De kan se at bidragene deres utgjør en forskjell.
Det er givende å se vår felles fremgang. Ja. Å feire små seire øker moralen. Jeg gleder meg til å se hvordan vi kan forbedre oss enda mer. Meg også. Kontinuerlig forbedring er nøkkelen til suksess. La oss fortsette å utforske nye funksjoner for å forbedre arbeidsflyten vår. Absolutt. Det er alltid noe nytt å lære. Jeg setter pris på hvordan teknologi kan forenkle arbeidet vårt. Leksjon 9. Valg av riktig kjæledyr. Det finnes mange forskjellige dyr du kan ha som kjæledyr. Ja, det er fascinerende. Hva tror du er de vanligste kjæledyrene? Jeg vil si at hunder og katter topper listen for mange. Absolutt. De er elskede følgesvenner av en grunn. Hunder er kjent for sin lojalitet og energi. Ja. De blir gode venner og kan være ganske lekne. Og katter er ofte mer selvstendige. Det er sant. De kan være mindre vedlikeholdsdyktige enn hunder. Har du noen gang vurdert å skaffe deg et kjæledyr? Jeg har tenkt på det. Jeg skulle gjerne hatt hund, men jeg reiser ofte. Det kan være en utfordring. Hunder trenger mye oppmerksomhet. Ja. Jeg kan vurdere en katt i stedet. De er mer tilpasningsdyktige. Katter kan underholde seg selv ganske bra. Nettopp. I tillegg kan de være veldig kjærlige når de vil. Hva med andre dyr? Har du noen gang tenkt på å ha noe uvanlig? Jeg har tenkt på å skaffe meg en kanin. De er søte og myke. Kaniner kan være flotte kjæledyr. De har unike personligheter. Ja. Jeg elsker hvordan de hopper rundt. Jeg har hørt at marsvin også er populære. Det er de. De er sosiale skapninger og liker selskap. Hva synes du om reptiler som kjæledyr? De kan være fascinerende, men de krever spesiell omsorg. Det er sant. Ikke alle er forberedt på en slange eller øgle som kjæledyr. Nettopp. Det er viktig å gjøre research før man skaffer seg kjæledyr. Kjæledyr kan gi så mye glede, men de kommer også med ansvar. Ja. Det er viktig å sørge for at du kan tilby det rette miljøet. Jeg beundrer folk som adopterer kjæledyr fra dyrehjem. Jeg også. Det gir dyr en ny sjanse i livet. Kanskje jeg en dag skal adoptere en hund fra et dyrehjem. Det hadde vært fantastisk. Du ville gitt et kjærlig hjem til et kjæledyr i nød. Jeg gleder meg til den dagen. Kjæledyr beriker virkelig livene våre. Leksjon 10. Å forfølge drømmer. Har du hørt om den unge kvinnen som dro ut i den store verden? Ja. Hun gjorde det virkelig bra. Det er ganske inspirerende. Jeg beundrer hennes besluttsomhet. Hun gjorde alltid sitt beste. Absolutt. Det krever mye mot å jage drømmene sine.
Jeg lurer på hva som motiverte henne til å fortsette. Jeg tror det var lidenskapen for håndverket hennes som drev reisen hennes. Det gir mening. Lidenskap kan være en sterk motivator. Ja, det driver oss til å overvinne hindringer og holde fokus. Har du lest om noen av utfordringene hun møtte? Det gjorde jeg. Hun møtte tilbakeslag, men lot dem aldri definere henne. Det er en så verdifull lærdom. Motstandskraft er nøkkelen til suksess. Ja, det er sant. Det minner oss om at fiasko ofte er et springbrett. Jeg setter pris på hvordan hun grep enhver mulighet. Ja, hun var proaktiv i å søke etter erfaringer for å utvikle seg. Jeg skulle gjerne hørt mer om opptredenene hennes. Hun fikk strålende anmeldelser. Folk var betatt av talentet hennes. Så fantastisk. Den slags anerkjennelse må føles givende. Det gjør det i hvert fall. Det bekrefter alt det harde arbeidet hun har lagt ned. Jeg skulle ønske jeg hadde hennes selvtillit til å følge mine egne lidenskaper. Du kan. Husk at selvtillit bygger seg opp med øvelse og erfaring. Du har rett. Kanskje jeg burde begynne i det små og bygge meg oppover. Det er en god strategi. Hvert lille skritt teller mot målene dine. Jeg skal ta rådet ditt til meg. Jeg gleder meg til å se deg skinne på din egen reise. Her er det å følge drømmene våre, akkurat som hun gjorde. Leksjon 11. Oppdage nye smaker. Jeg har nettopp oppdaget en ny sitrusfrukt. Det kan bli min nye favoritt. Det høres spennende ut. Hvilken type sitrus er det? Den kalles en blodappelsin. Fargen er slående. Jeg har sett de. Hvordan smaker de sammenlignet med vanlige appelsiner? De er søtere og har et hint av bringebærsmak. Det hørtes deilig ut. Jeg skal definitivt prøve det. Du vil ikke angre. De er perfekte til salater eller desserter. Jeg kan tenke meg det. Sitrus gir retten en slik lysstyrke. Og, se på denne. Det er en pomelo. En pomelo? Jeg har aldri prøvd den. Hvordan er den? Det er den største sitrusfrukten og har en mild, søt smak. Fascinerende. Jeg må legge den til på handlelisten min. Det burde du. Det er ganske forfriskende, spesielt om sommeren. Jeg elsker å oppdage nye frukter. Det gjør måltidene spennende. Nettopp. Hver frukt har sin egen unike historie og smaksprofil. Å eksperimentere med dem kan føre til deilige kreasjoner. Har du noen gang laget en fruktsalat med forskjellige varianter? Det har jeg. Det er en fargerik og smakfull måte å nyte frukt på. Det burde jeg prøve. Det høres ut som en morsom aktivitet. Det er det. I tillegg kan du være kreativ med dressinger og toppinger. Hva pleier du å tilsette i fruktsalatene dine?
En skvett honning og en skvis lime forsterker smakene virkelig. Det hørtes herlig ut. Det skal jeg huske å prøve. Du kommer til å elske det. Fersk frukt fortjener litt ekstra kjærlighet. Jeg gleder meg til å eksperimentere med alle disse sitrusfruktene. Jeg også. La oss legge en plan for å lage en fruktrett sammen snart. Det høres ut som en fantastisk idé. Jeg gleder meg til å smake på kreasjonene våre. Leksjon 12. Reiseeventyr. Reisen din høres fantastisk ut. Jeg startet i London. Det er en fantastisk by å starte reisen din. Hva likte du best? Jeg elsket å utforske de historiske stedene, spesielt Tower of London. Historien der er fascinerende. Så du kronjuvelene? Ja. De var fantastiske. Etter London reiste jeg gjennom Paris. Paris er en så romantisk by. Har du besøkt Eiffeltårnet? Det gjorde jeg. Å klatre til toppen var en uforglemmelig opplevelse. Utsikten må ha vært spektakulær. Det var det virkelig. Så fortsatte jeg reisen min til Roma. Og Roma? Maten må ha vært utrolig. Det var herlig. Jeg spiste den beste pastaen i mitt liv. Jeg kan bare tenke meg det. Har du besøkt Colosseum? Absolutt. Å stå der inne føltes som å reise tilbake i tid. Det er en av drømmene mine. Har du vært på noen turer? Ja, jeg ble med på en Goethe-tur, som gjorde historien levende. Slike turer gir ofte så interessante innsikter. Etter Roma dro jeg til Barcelona. Barcelona er pulserende. Har du sett Gaudis arkitektur? Ja. Sagrada Familia var fantastisk. Det er et så unikt mesterverk. Har du prøvd noen lokale retter? Jeg nøt tapas hver kveld. De var deilige. Tapas er den perfekte måten å oppleve forskjellige smaker på. Hver by tilbød noe unikt, noe som gjorde reisen uforglemmelig. Det høres ut som et avrundet eventyr. Jeg vil gjerne høre mer om reisene dine. Jeg har massevis av historier. Kanskje vi kan planlegge en reiseserie sammen? Det høres ut som en fantastisk idé. Å dele erfaringene våre kan inspirere andre. Leksjon 13. Balanse mellom natur og trening. Jeg liker å tilbringe tid i naturen. Det er så forfriskende. Det er fint. Jeg liker å gå på treningssenteret og trene. Treningssenteret er flott, men føler du noen gang behov for å være utendørs? Absolutt. Jeg prøver å balansere begge deler. Naturen er forringende. Jeg synes at å være ute forbedrer humøret mitt betraktelig. Jeg er enig. Det er noe beroligende med frisk luft og solskinn. Hvilke utendørsaktiviteter liker du? Jeg elsker å gå på tur.
Det kombinerer trening med vakker natur. Fotturer er fantastisk. Har du utforsket noen lokale stier? Ja, jeg oppdaget en flott sti forrige helg. Utsikten var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Jeg blir gjerne med deg neste gang. Det burde du. Det er en flott måte å få kontakt med naturen på. Jeg liker også å sykle i parken. Det er en morsom treningsøkt. Sykling er spennende. I tillegg lar det deg dekke mer terreng. Nettopp. Jeg sykler ofte langs elven. Det høres herlig ut. Elven må bidra til landskapet. Det gjør det. Jeg elsker å se endene svømme forbi mens jeg rir. Så sjarmerende. Naturen har en måte å gjøre treningen hyggelig på. Foretrekker du mer innendørs trening eller utendørs trening? Jeg foretrekker å trene utendørs når været er fint. Samme her. Det er noe forfriskende med å trene ute. I tillegg kan det være en fin måte å møte nye mennesker på. Jeg har møtt mange andre treningsentusiaster på løypene. Det er fantastisk. Det skaper en følelse av fellesskap. Kanskje vi burde arrangere en fellestur snart. Det er en utmerket idé. Det hadde vært gøy å dele erfaringen. La oss planlegge det. Natur og trening er den perfekte duoen.